Ja, president, jeg er enig med statsministeren når hun sier at du må ha en diversitet i tilbudet. Du må bygge opp ulike deler. Men det er også sånn at hvis du bruker mye penger på en del av det, så har du ikke penger å bruke på de andre delene av det. Det har også med det at vi nå ser det som representanten Kjenseth viser, at vi får fristbrudd grossister som opptrer med en timepris på 7500. Og bruker man penger på det, så er det mindre penger å bruke på de andre tilbudene. Så jeg lurer på å gjenta spørsmålet. Hva er det som statsministeren mener viktigst? Er det kommunehelsetjenesten? Er det spesialhelsetjenesten? Eller er det å satse på disse private aktørene som opererer med forholdsvis god timepris, mens de ikke nesten finnes i det generelle tilbudet, men tilbyr da bare ekstra tilbud for dem som er fristbruddpasienter? Statsminister Solberg. President, fristbruddsgrossister vil jo da ikke eksistere etter at vi har innført fritt behandlingsvalg, for da vil ikke fristbrudd eksistere lenger, for da vil du kunne velge behandling ulike steder fra dag 1, ikke sånn som i dag, hvor det er så pålagt når det er kommet over ventetiden. Så er jo det sånn at vår fritt behandlingsvalgsmodell innebærer jo en fremforhandlet pris, for å få frem kapasitet, og det kommer også til å øke, tror jeg, kapasiteten på de som jobber innenfor psykisk helsevern. Men en fremforhandlet pris, vet vi fra tidligere, den ligger faktisk under det som har vært snittprisen i de offentlige sykehusene før. Kan vi ikke garantere det før vi har gjort fremforhandlingene av disse prisene, men jeg tror vi har fullt rom for å få til det, for det vil øke antallet aktører som kommer inn og gir tilbud også til de som er vanskelig stilt innenfor psykisk helsevern. Min prioritet er pasientene, hverken privat eller offentlig eller behandlende. Min prioritet er pasientene, og vi begynner på begynnelsen. Vi kommer til å legge mest penger i årene fremover på å bygge opp det forebyggende arbeidet.